Ja, god dag og velkommen til Oscarsborg festning, eller nærmere bestemt Koppås batteri, som jo ligger på landsiden, men er en del av Oscarsborg festning. Jeg heter Morten Svindal, jeg er guide ved Oscarsborg, og hva katten heter, det vet jeg ikke, men den har også blitt med oss i dag. Vi kommer til å få en litt spesiell vinkling på det som skjedde her på Koppås, og det som skjedde da på morgenen når den tyske styrken kom inn. Og det er en litt annen del av historien enn dere kanskje har hørt før. For jeg kommer til å legge litt vekt på en av befalselevene som var her. Og det er en befalselev vi vet litt om, men ikke veldig mye om. Og vi har vært veldig interessert hvis det er noen som sitter på mer informasjon. Det gjelder befalselev 44, Nils Jørgensen. Og vi har også litt informasjon om befalselev 50, Karstein Hagen. For de spilte en helt spesiell rolle her på Kanon 2 den 9. april 1940. Det som skjedde om kvelden den 8. april, var nemlig at Vagn Enger, kaptein Vagn Enger, som da, den 8. april, hadde kommandoen over rekruttbataljonen, eller depotbataljonen, som var kalt inn den 2. april, 430 mann og rundt 60 befal. Han hadde tidligere hatt kommandoen for det som da ble kalt Drøbaks-avsnittet, altså her på Koppås, Husvik batteri her nede og Seiersten luftvern. Det hadde vært hans kommando, men han fikk da kommandoen over rekruttbataljonen. Men på kvelden klokken 23.15 den 8. april så ringte kaptein Underberg på vegne av kommandanten og sa det at kommandanten vil at du overtar kommandoen her igjen. Og Enger gjorde som han fikk beskjed om og gikk hit og overtok kommandoen fra den kapteinen som i mellomtiden hadde overtatt her. Da hadde han kun bemanning til noen av disse kanonene. Nå ser vi det som er her nå, det er en 10,5 cm i kasamatt. Det som var her da var 15 cm Armstrong-kanoner, altså halvparten så mye større enn disse 10,5-ene, og de sto i åpne stillinger, ikke i kasamatter. Og det sto da kanon 2 her, det var kanon 3 oppe ved kommandoplassen, der står det ingen kanon nå, den er helt åpen, og så kanon 1 like her nede. Det var de 3 kanonene de hadde, men Enger hadde kun bemanning til 2 av dem, han hadde bare fått bemannet kanon 2 og kanon 3, og de som var på bemanningen var helt ferske soldater, de hadde ingen opplæring. Vi er litt usikre på hvem det var, men sannsynligvis var det 25 mann som 7 dager tidligere var blitt sendt fra hovedbatteri, fordi at de skulle gjøre plass der til disse rekruttene som kom inn. Så de hadde nesten ikke hatt opplæring på disse kanonene her i det hele tatt. Og vi vet også at de hadde 2 gamle sersjanter her som heller sannsynligvis ikke hadde hatt mye tjeneste på de kanonene. Så det Enger gjorde, det var at han ba kommandanten om å få ta inn befalsskolen, som lå da på Sagajordet kaserne og nede på kaserna som den gangen lå nede på Husvik. Og så fikk han de til å supplere bemanningen. Så da fikk han en full kanonbemanning her nede på kanon 1 fra befalsskolen, og under en fenrik, og han fikk da løytnant Bertelsen med befalselever til å bemanne Husvik-batteriet helt ut på tuppene. Og de andre befalselevene ble da brukt som reserve. Så kaptein Nesse, sjefen på befalsskolen, kom her da med befalselevene i løpet av natta, og de klarte å bemanne på den måten alle 3 kanonene, også batteriet her. Så var det visst nok sånn at, og dette vet vi i en bok som het Fra Oscarsborg til Hegra, som kom ut i 1946 av en Rolfsen, så er det litt mer informasjon om akkurat rollen til befalselevene. Men når jeg leser rapportene til kaptein Nesse, til kaptein Enger, så stemmer det overens med det som står der. Og vi vet at Enger, han var da, like før når det begynte å dra seg til her, så var han her nede på inspeksjon, og så han da at her var det bare rot. De hadde ikke klart å lade kanonen. Kanonkommandøren hadde ikke inndelt kanonmannskapene i sine jobber. Det var bare rot, rett og slett. Så det Enger gjorde, det var å få tak i befalselev Jørgensen. Denne Nils Jørgensen som da Rolfsen i sin bok fra 1946 beskriver som en svarthåret, skarphaket nordlending med intelligent ansikt. Det var den måten man beskrev folk på i 1940-tallet i bøker. I alle fall, Jørgensen fikk med seg også befalselev Karstein Hagen, og de gikk ned hit. Jørgensen så jo det at her var det bare rot, overtok og fikk delt inn, gitt inn nødvendige instruksene og ladet kanonen.
Og dermed var altså kanonene klare. Kanon 1 her nede med Fenrik Jærberg og bemanning fra befalsgården var antagelig den best trente bemanningen. Kanon 2 med da befalselev Jørgensen og Hagen og resten ganske ferske mannskaper fra nøytralitetsvernet. Og kanon 3 med en sersjant og ellers bare bemannet fra nøytralitetsvernet. De ble jo da inntrykket var nok av de at her ble det ikke noe full krig. Man trodde jo at dette var et nøytralitetsovertramp, sånn at man her måtte markere seg. Det var ingen som så for seg en fullkrigssituasjon. Og det ryktet som gikk blant befalselevene også, som de jo hadde ført på befalet, det var at her det hadde vært et slag i Skagerrak, og den tapende parten hadde måttet trukke inn for å søke beskyttelse i fjorden. Så det var nærmest en nøytralitetsmarkering man skulle til med her. Disse befalselevene som var da nede på Fenrik Jærberg på kanon 1 og de to her, de hadde vært inne fra oktober, så de var ganske godt trent. De hadde skutt med disse kanonene før. Det var 20 av den klassen, og så var det 30 av en litt yngre klasse som hadde kommet inn i januar. Men alle var de jo bedre trent enn nøytralitetsvernet, som da de fleste av de som var her hadde kommet inn sannsynligvis i begynnelsen av mars, og faktisk vært trent på en annen kanontype før de kom hit. Så klokken 03:38 så kom det telefonen fra Filtvet. Da hadde de to vaktfartøyene på Filtvet, Furu og Alfa, de hadde observert flere store tyske fartøyer som har vært mørklagte. Og de hadde sett at flere av dem var kryssere. Og da ble det nok ganske fort alarm, både her og på Kalmen i hovedbatteri. Ordren fra oberst Eriksen, den var at hovedbatteriet fyrer først. Når de har skutt, så kan Koppås og det mindre 57 mm batteriet nede på Husviktangen også åpne ild, og også det som da på Nesset på andre siden, som de faktisk aldri åpnet til. Enger hadde båret fram 10 skudd per kanon. Nesset, befalsskolesjefen, sier at han spurte det tilstrekkelig, og da hadde Nesset som sagt at ja, det tilstrekkelig, ifølge Nessets forklaring da. Det kan jo være at Enger tenkte at dette ble bare en sånn nøytralitetssak som det ikke ble så mange skudd nødvendig. Det kan også være fordi at en annen rapport så ser vi at det var kun 30 tennpatroner her på Koppås, slik at de måtte ro over etter at Blücher hadde blitt skutt i senk, og hente flere tennpatroner til granatene her. Så det kan også være grunnen til at det ikke bare var mer ammunisjon. Men de hadde altså 10 skudd per kanon. De så da når denne styrken kom inn, så ble den jo belyst etter hvert av en lyskaster fra kranfartøy 2 som lå nede ved båthavna. Men her så de faktisk fartøyet før det. De så det relativt tidlig, og de lurte på, skal vi ikke snart skyte? Fenrik Jærberg skriver det i sin rapport, han lurte på om vi ikke snart skulle skyte. Men her lå tåken imellom, slik at de kunne ikke se det så godt fra hovedbatteri. Og Enger beordret da 1750 meter. Det så kort at det kan ikke merke seg på avstandsbuene en gang på de 15 centimeterne. Det var kortere enn man noensinne hadde skutt før. Jærberg her nede på kanon 1 merker at det var sannsynligvis kortere, for på det tidspunktet så lå det fremste fartøyet rett utfor Drøbak bad, og da vi under 1 kilometer unna her. Så det vil si at her tårnte jo målet seg opp, det var ikke veldig lett å bomme når vi først siktet inn. Så umiddelbart så skjøt de fra hovedbatteriet, traff først hovedkommandomasta og deretter hangaren, og umiddelbart etter så skjøt de her fra batteriet. Vi vet at kanon 1 fyrte først, og traff omtrent tilsvarende der hvor de traff i kommandotårnet, bare på motsatt side og i skroget. De to andre kanonene skjøt også, så alle tre var treff i første salve. Deretter så sier Enger at han beordret en omgang ild. Det er litt vanskelig for å forstå hvorfor, for når man har dekkende salve og treffer, så skal man gå direkte til virkningsskyting, altså alle skal skyte så fort de kan. Men han skjøt en omgang ild, det vil si at du skyter med kort avstand mellom hver kanon, så du kan se hvilken kanon som har hvilket nedslag. Men den andre salven med den omgangen, det var også bare treff, så da kunne han etterpå gå over til virkningsskyting. På det tidspunktet så var jo da denne Blücher kommet enda nærmere, og den skjøt med alt den hadde. Og den hadde da altså 6 doble 10,5 cm på styrbordsside. Den hadde 6 doble 37 mm, og den hadde 4 til 6 20 mm. Alt det skjøt det de kunne innover her. Så det må ha vært ganske hektisk. Og Jørgensen da forteller jo det at det falt en granat på oppsiden. Det må jo da være her et sted,
gjorde at steiner rullet ned til rett foran dekningen. Og deretter så kom det treffer som lå en 50 meter på baksiden. Så det gjorde jo at det ble ganske hektisk, for disse hadde jo ikke da denne kasematten, men det var altså en åpen stilling denne kanonen stod i. Så etter at denne innskytingen var ferdig og skulle over til virkningsskyting, altså skutt 2 skudd her, så fant Jørgensen ut at mannskapene hadde jo bare lagt seg ned og lå bak muren. De hadde jo fått panikk og ville gjemme seg, og det er jo forståelig. De var utrente og de ble utsatt for den ilden her. Det Jørgensen sier han gjorde da, var rett og slett at han sa at nå kommer dere opp og adlyder ordre. Hvis dere blir liggende her, så blir dere skutt. Så det var en ganske klar ordre. Jeg vet ikke om Jørgensen kunne satt makt bak kravet. Han hadde neppe håndvåpen selv, men han fikk faktisk mannskapene opp. Den 19-20-årige befalseleven fikk disse atskillig eldre mannskapene opp og fortsatte ildgivningen. Vi vet også at kanon 1 med Jerberg, den trente betjeningen, de skjøt ganske fort. Kanon 3, så sier kaptein Nesse, da befalsskolesjefen, at der oppe ble det stille. Han så at kanon 1 og 2 skjøt, men på kanon 3 ble det stille. Så han gikk opp der og fant da ut at der var det som her nede. Her lå mannskapene på gulvet og gjemte seg bak dekningen. Og når han spurte hvorfor, så sa de at de lette etter utdragerhaken. Det er jo litt unødvendig, man kan skyte uten den. Men det Nesse sa var at jeg tror fortsatt ikke de hadde funnet den når jeg gikk derfra. Så det var litt merkelig at befalsskolesjefen, kapteinen, han gjorde ikke noe med den situasjonen, mens Jørgensen altså rydda opp og fikk mannskapene sine på plass igjen, befalseleven. Så det er jo litt merkelig. Jerberg, Fenrik Jerberg her nede, forteller at han skjøt 6 skudd, 5 eller 6 skudd, sier han, på det første fartøyet. Så kom det tvers, slik at han måtte skifte mål til det andre fartøyet, som da lå omtrent utenfor biologen. Det var jo da krysseren Lützow han da begynte å skyte på. Nå, hvis vi leser bøkene som er skrevet om det her, så står det i de fleste at det var 20 treffere fra Koppås på Blücher. Det kan ikke være riktig. Hvis den mest trente besetningen, som det ikke var panikk på, skjøt 5-6 skudd, så kan ikke de 2 andre kanonene hvor det var panikk, ha skutt mer enn han. Alt tyder på at den panikken oppstod etter innskytingen før virkningsskytingen. Jørgensen sier det spesifikt, at det var tilfellet. Og de 4 skuddene virkningsskyting, han skjøt jo 2 innskyting, 4 virkningsskyting Jerberg mot Blücher, de må antagelig ha vært skutt i løpet av den tiden Jørgensen brukte på å rydde opp her. Så sannsynligvis så skjøt Jørgensen da ut sine resterende 8 skudd mot de påfølgende fartøyene, altså Lützow og Emden. Mens sannsynligvis kanon 3 skjøt ikke noe mer enn de 2 skuddene, for det var faktisk ingen som rydde opp der, og ingen som kunne ta ansvaret. Så ut fra det så regner jeg med at mest sannsynlig så skjøt Koppås og traff antageligvis med alle, i hvert fall de aller fleste. De skjøt sannsynligvis 9-12 skudd som var treffere på Blücher. De resterende 10 skuddene ble da skutt på de bakenforliggende fartøyene. Og det hadde ikke blitt så mange en gang hvis ikke Enger da hadde satt inn denne befalselev Jørgensen her. Så vi hadde vært veldig interessert i å vite litt mer om han Jørgensen, og hvis noen sitter inne med kjennskap til han eller familie eller slektninger, så hadde det vært veldig interessant å få litt mer informasjon om det. Vi kommer jo etter hvert også til å følge opp med andre videoer, så følg oss gjerne på kanalen på YouTube, abonner på den. Og vi kommer også til å gå inn på mer av det som skjedde her på Koppås, altså senere på dagen etter dette første engasjementet. Det er også viktig å si at når jeg hevder da at Koppås skjøt færre skudd mot Blücher enn det som tidligere har vært sagt, så er det viktig å vite at disse skuddene hadde enorm effekt. For det som skjedde, de første treffene på Blücher, var at roret låste seg i et babord tørn, så Blücher hadde faktisk kurs rett mot Nordkalmen i det de satte opp farten og kom opp i ca. 15 knop. Og så måtte kapteinen bruke styrbord maskin akterover for å rette opp fartøyet. Og så sakket farten igjen før han kom inn mot torpedobatteriet og ble truffet av torpedoene. Så det gjorde jo at her fra Koppås så ville de sannsynligvis ha mer styrbordsskyde å skyte på enn det de ville ha ved normal passering. Og det gjorde også at disse granatene som da kom ut og traff dette skipet kort tid etter utskyting, de hadde veldig høy anslagshastighet, de gikk gjennom fartøyet
og eksploderte på babord side. Og treffene var veldig konsentrert, som tyskerne sier, mellom avdeling 6 og 9 av de 14 forskjellige avdelingene. Og nesten på 1 eller 2 dekk. Så det gjorde at det oppstod meget store skader av de 15 cm granatene som traff. Og det er kanskje undervurdert når det gjelder de skadene som oppstod på Blücher.